Ja, skal vi se. Ja, nå er jammen tid for Skal vi danse på TV 2. Ja, det må vi se på, vet du. Det er svære greier. Oi, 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 skal vi da så litt der? Ja. Ja, se der, ja. Der har vi Katarina Moen her. Det er fine greier, gett. I verden så er de flinke til å danse sånn meksikansk og tango og pasadoble og alt mulig fikk, ja. Og så jeg kan bære masshulka polka, ja. Men det kunne være artig, du, og så være med på. Jeg ser der, mye fine damer. Det kunne være noe, det. Ja, det tenk om jeg hadde fått komme en dame her nå og lært meg å danse. Så. Ja, for da kunne vi ha vært med på dette, vi. Ja, se der, ja. Her er tid for eggeløsning. Og i dag så må det vel være tid, da. Du verden, du verden. Sånn, ja. Det er... Tiden går. Og alle består, sa mor. Ja. Ja. Hva er det som kommer nå da, så sent på kvelden? Kan... Er det du som hadde lyst til å lære deg å danse? Ja, jeg vet ikke riktig, mamma. Det er... Ja, men har du ikke lyst da? Er du helt sikker? Å, dæven, jo, nå har jeg virkelig lyst! Bli med da! Ja! Ok, er du klar? Ja, jeg er helt så klar så. Siden, sammen, siden, fram på tå, tilbake. Og igjen, siden, sammen, siden, og frem. Igjen, ja. Du må ta med hoftene dine. Jaha. Klar, ferdig, kjør. Siden, sammen, siden, frem. Og siden, ja. Sammen, siden, og frem. Og tilbake. Ja. Bra? Ja, er det bra, ja? Og igjen. Dette klarer du. Ja. Litt i Tusen takk for veiledningen, du. Bare hyggelig. Bare hyggelig. Du kan jo alltid, hvis du har lest, så kan du få lov å overnatte hos Hjalmar i kveld. Jeg tror det går bra. Jeg skal videre, så... Ja, sånn er det når det er spreke damer. Vet du, det er ikke så godt å få tak i dem. Men det var jo veldig hyggelig at du kom, da. Jo, takk for meg. Så håper jeg det at du, vi ses en annen gang. Og ja. Da ringer jeg til hun der, Katarina Moholt. Gjør det. Og så melder oss på. Gjør det. Ja, veldig fint. Takk for meg. Hei.